En kvinna som har inspirerat mig hela mitt liv är Astrid Lindgren. Det är min bästa väninna Lise. Perlet Perhatch. Som inspirerar mig är Sunniva Rose. Min mor. Jag vill gärna träcka fram kärsten men faktiskt, Jennifer. Redan som barn älskade hennes starka, påhittiga, snälla figurer som Pippi och Madicken och Ronja Rövardotter. Som vuxen så imponeras jag av Astrids integritet, nyfikenhet och stora, stora hjärtan. Hon har inspirerat mig till många härliga vårskrik och varning. För här kommer ett... Perlet Perhatch är inspirerande för det är kämpetydlig på hur viktig ekonomisk självständighet är för både de valmöjligheter du får men också de valmöjligheter du kan tillåta dig att ta i livet. Både som privatperson men också i jobbsammanhang. Vi kom ju hit till Norge ett par år före jag var född och ja, hon måtte igenom mycket rart för att göra i stand livet för seg og resten av familien, inkludert meg, så det, den viljestyrken her er veldig, veldig inspirerende. Til det så har jeg lyst til å si at jeg møter mange forbilder hver eneste dag når jeg møter dem her i Boe. Vi har mange rollemodeller, og det skal dere vite, vi heier på dere alle. En person som inspirerer meg er mamma. Hun er snill mot de rundt seg, hun er omtenksom. Hun er flink til å lytte, og så er hun flink til å nå de målene hun setter seg og jobbe hardt. Hun er uredd, målbevisst og ekstremt kunnskapsrik, og gjennom ufattelig mange samtaler og diskusjoner har jeg lært så mye om tech, design og ikke minst ledelse. Og jeg kjenner at jeg er kjempeheldig, så at jeg både kan ha en søster som også er en venn, og også ikke minst da, en faglig sparringspartner. Hun inspirerer meg både faglig og fordi hun utfordrer etablert praksis og gjør ting på sin måte. Og så er hun veldig smart da. Varför jeg har valgt just denne personen er for at hun utstråler balans. Balans i livet. Den der balansen som jeg selv jager, kanskje. Og jeg tror at de fleste av oss forsøker få til. Och det är vår kära kollega på Stockholmskontoret, Karin Frid. Hon inspirerar mig. Hon inspirerar mig för att hon är en otrolig omsorgsfull, raus och godhjärtad person som passar på alla människorna runt sig till en värd tid. Och hon har varit där för mig på alla möjliga måter genom hela livet. Hon är en råtuff dame med skicklig ben i näsa. Og jeg blir veldig inspirert av å se hvor hardt hun jobber hver eneste dag for å nå de målene som hun setter seg. Charlotte Dushada inspirerer meg. Hun er en britisk dressurrytter som har vunnet OL flere ganger. Samspillet mellom hest og rytter på et sånt nivå er helt utrolig og ekstremt imponerende. Jeg blir inspirert av søsteren min fordi hun jobber hardt, men samtidig tar godt vare på seg selv og de rundt seg. Hun vokste opp i California, Oceanside, finansierte hele college-utdannelsen sin selv, og den er jo som sagt i USA ikke spesielt billig, hvis du skal ta det på et bra college. Ble chemical engineer, uteksaminert med toppkarakterer, gikk så videre, flyttet til Europa, jobbet i flere bedrifter, tungt mannsdominerte virksomheter som vi alltid er medfører. Kom styrke ut av det, slått seg ned i Skandinavia med den kulturforskjellen og alt sånt som vi har her. Og jobber nå i et biomedisinsk selskap som er med å bygge opp mye rundt endringsledelse og i tillegg jobber knallhardt for dette selskapet og for å få ut koronatester til mange land. Så hun er definitivt en helt som jeg vil trekke frem i dag. Gratulerer med 8. mars alle sammen!